Men vi jobbet med det fra dag 1. Altså det her var det med offentlig bygge, store statlige byggeprosjekt begynte med, eller vi da, når vi kom inn i regjeringen med en eneste gang. For at vi mente at vi må klare å spare penger på det. Så det. Og det var et lang jobb og mye, mye, mye jobb før vi kom til de her vedtakene som nå har blitt synlige. Mm. Og så må vi snu en kultur, for det har vært en kultur, det har vært en politisk kultur i Norge, så skal du være veldig god politiker, så skal du bevilge en million til. Det har vært hele kulturen, og også det å sette i gang mye store statlige byggeprosjekt, da har du måte vist at du er handlekraftig. Og det er vår analyse, og det har gjort at man også har vært for lite kritisk til hvordan pengene brukes i de prosjektene. Mm. Regjeringskvartalet er et sånt eksempel, fordi at for eksempel, jeg lurer på, det var ikke etter stedet, når man tok beslutningen om å lage en sånn ventilasjons- og varmesystem, at man skulle ta vann fra Oslofjorden, ja. Og så transportere den gjennom Oslo sentrum, sikkert det mest krevende stedet i hele Norge, å transportere vann. Mm. Altså, hvis jeg tenk hvor krevende det er, altså forbi spikerskypa, under Stortinget, det er helt utrolig krevende sted å lage noe sånt. Det da, var da man i utgangspunktet tenkt skulle koste 1,2 milliarder, eller 1200 millioner. Jeg får kritikk når jeg sier det noen ganger, da, men det er bare for å illustrere hva det faktisk er. Mm. Det var litt over det, og nå ligger det an til å sluttregningen blir på 2440 millioner, tror jeg. Ja. Eller 2,4 milliarder. Altså, men hvorfor går alt? Har vi spurt folk om det? Mener du at det er riktig at vi bruker 2,4 milliarder kroner på et veldig moderne ventilasjons- og varmeanlegg for regjeringskvartalet, eller mener du ikke? 95%, nei 99, hadde sagt nei, det mener jeg er uklokt. Mm. For å heller da bruke litt mer energi da. Men det er en sånn litt sånn fartsblindhet da, og det var det jeg kalte dekadent da, ja. Å velge den type løsninger. Og det så kalte jeg også valgte dekadent å gjøre det, det er jo to sider av samme sak på slag, men altså at det, jeg synes det er rart at man har valgt den type løsninger. Men hvorfor sprekker budsjettene så sinnssykt, og som med milliardbeløp, og så hva er det liksom at ting alltid går over budsjett? Hva er det som går gærent? At ambisjonene er større enn han er villig til å ta en realistisk debatt om hva det egentlig koster når beslutningen tas. Altså det tror jeg veldig ofte skjer, at man har så lyst på å få det gjennomført, så at man prøver å få alle kostnadsanslag til å bli mindre enn det man egentlig ønsker, og så setter man det i gang. Og på regjeringskvartalet så tror jeg bare hver beslutning har tatt hverandre. Og når jeg sa det med... Ta det, men jeg har ikke fått kvalitetssikkerhet før jeg kom hit, men altså, siste anslaget på regjeringskvartalet var jo litt over 40 milliarder i fjor høst. Mm. Og som jeg sa i sted, samlet skatt for alle som bor i Nord-Norge på et år er 1,42, tror jeg. Okay. Det må jeg bare ta litt... Ja, vi tar det med et... Ja, så, men ta det med alle de forhold. Ja. Men det, poenget mitt er at det er et enormt beløp da, som skal betales inn der, og vi må... og det håper vi klarer å snu den kulturen. Det er bare regjeringskvartalet er en podcast i seg selv. Altså det er jo, jeg har jo et spørsmål her, som jeg delte faktisk opp i to spørsmål, for jeg skrev først, burde det vært en omrunde på beliggenhet med regjeringskvartalet? Så skrev jeg om til, burde det vært en omrunde på regjeringskvartalet? Ja, nei, så det er... Nei, det er prosjektet i regjeringskvartalet, man går virkelig gjennom og ser hvordan det blir som det blir, altså hvorfor... Jeg tror på en måte hver enkelt beslutning tar hverandre, og så til slutt så bare blir den prisen man får. Men vi er ikke ferdige med å gå inn og se på hvordan vi kan klare å gjøre nye grep for å spare der. Mm. Og jeg ser bare mitt eget departement, Finansdepartementet. Det, uten å røpe for mye, så er mitt inntrykk at det er de som har eid prosjektet har mye større ambisjoner for opppussingen enn de som er i bygget. Mm. Sånn at prosjektet får sitt eget liv, så det er nesten ikke de som er i bygget nesten ikke kjenner seg igjen i hvorfor skal det være så store ambisjoner om opppussing, det funker ganske greit som det er. Men det blir så mye sånn driv og sånn prosjekteierskap, men det er et stort ansvar for oss som styrer nå, altså prøve å få det her nedskalert og få det litt mer dempet, men det... så må vi ferdigstille de bygget som allerede er, for hvis ikke så vil det være altså, vi kan ikke ha sånne sånn som det er nå, så er det, nå bygges det jo, så de bygget som bygges må jo bli ferdig. Det er jo det er sånn, ingen konsekvenser eller for hvem er det som... Det er altså tenkt sånn beslutningstagerne som får det gjennom, som at de skal på disse rammene. At liksom, så er det litt fire års, skal vi si, som du er inne på, som en bra ting i norsk politikk, men det er jo også sånn type, det skaper jo en sånn type litt sånn lett ansvarsløshet, sånn at det kommer noen andre fire år etter som må ta den bøgen med som forsvare ting og så videre, og så står du helt home free på at du trenger ikke å forsvare noe, det er ikke noen konsekvenser for de beslutningene som tas. Da, nei, liksom som Borten Moen, det er ikke noe sånn... Han ble jo ikke superpopulær
av å gjøre det han gjør nå. Nei. Men det er jo riktig, for det der å klare å få ting mer inn i, at man bruker de penger man har, ikke bruker mer, det er jo egentlig det som er oppsummert. Og selvfølgelig så er det krevende, fordi at man har hatt egentlig en generasjon politiker der vi alltid kunne øke, og da har hatt få den type, men jeg tror, eller tror jeg er helt sikker på at det er helt riktig og nødvendig, og det er også på en del andre offentlige byggeprosjekt, så må vi klare å få mer kostnadskontroll. Men det er et dilemma som du sier, altså, det er noen som vet det, andre som må rydde opp, andre som får... Noen må kutte. Noen må kutte, andre får ansvaret. Og det kan også... så vi må gå gjennom... jeg må tenke mer høyt enn litt senere, for vi jobber så mye med det. Så derfor kan jeg ikke tenke så mye høyt som jeg har lyst, om hvordan få mer kontroll på store statlige byggeprosjekt.